Jeg heter Vatslav og er 6 år. Jeg har tegnet dette bildet som heter Ute i enga. Vatslav, kom og spis. Var ikke det et fint bilde, kanskje? Det henger nede på Barnekunstmuseet. Barnekunstmuseet, det er et stort museum hvor det bare henger bilder som er laget av barn. Og vi kommer til å se flere bilder derifra i løpet av programmet. Står og maler jeg også, skjønner du? Ja. Det her skjønner du. Det skal bli verdens flotteste kunstverk, skal det bli. Et kunst, det er sånn her som fin musikk, eller et fint bilde, eller det kan være en fin statue. Du vet, sånn her menneske, for eksempel, laget i stein, og så sitter alltid en due på huet på dem, og så er det en bæsj, sånn der fuglebæsj i panna på dem, og det her. Kunst er sånn som gjør at du enten blir litt glad, eller du kan bli litt trist. Uansett så er det noen veldig flinke folk som har laget det. Vet, kunst, det er jo veldig sånn alvorlig ord, ikke sant? Det er veldig sånn alvorlig, det. Det er sånn der, hei, heisan, en kunstner hit. Jo, slipp han fram her, jeg gir litt plass her, så han kommer fram. Han er så skjør og at, oi, sånn, ja. Vet, kunst, det er også et veldig fint ord, da. Vet, kunst er noe som er mye finere enn alt annet, liksom. Og så må du være veldig, veldig, veldig flink for at du skal kunne kalle det for kunst. Så bare vent, du, til du får se det bildet jeg driver og maler her. Nede på Munch-museet. Kom til å kaste ut alt de har der, vet du. Hiver det rett ut. Setter inn bildet av meg og kaller det hele museet til Asgeir-museet, ikke sant? Nei, forresten. De kommer sikkert til å bygge et helt nytt museum siden av, til meg. For at det er jo ganske mye fint, da, nede på det Munch-museet. Da Edvard Munch, da han malte det bildet, så bodde han i et lite sted som heter Åsgårdstrand, hvor han malte barna til naboen sin. For de var han veldig gode venner med. Han syntes de var så snille og greie, og så hadde de så fine klær. Men hvorfor malte han dem så sure? Ja, det vet jeg ikke. Fordi jeg er litt trøtt, for at det er derfor de er sure. Kan dere se hva jentene har på hodet her? Hatt. Alle har hatt. Hatt? Men ikke henne har hvit, men en hvit hette. Hvis vi skal finne ut hva bildet heter, hva tror du at Edvard Munch kalte det bildet her? De sure jentene. Da har jeg gleden av å kunne presentere dette fantastiske kunstverket for hele verden. Det hører med til historien her at kunstneren, Asgeir, bedre kjent under navnet Sjefen, her sannsynligvis har prestert noe av det ypperste innenfor kunst i hele verden. Jeg har derfor gleden av å kunne overreke denne gylne saks til herr Vaskebjørn, som har vært så vennlig å stille skinnet sitt til disposisjon for denne enkle, men enestående anledningen. Vær så god, herr Vaskebjørn. Vær så god, herr Vaskebjørn. Erklærer jeg åpningen for åpnet. Og da skal nok en gang Bjørn, herr Vaskebjørn, foreta den endelige avdukningen. Vær så god. Ram ta ta tam ta ram tam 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 ta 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 ta. Og jeg har valgt å kalle dette enestående kunstverket for Vaskebjørn i solnedgang. Det er ikke dårlig. Får jeg en liten applaus for kunstneren her, kanskje? Solnedgang. Ja, ok, da så gikk jeg tomt for rød og gul maling. Men det er fint allikevel. En applaus, kanskje? Hvor er Vaskebjørnen? Vaskebjørnen er... Der er Vaskebjørnen. Applaus. Jeg synes det ser mer ut som en elg. En elg? Nei, det er en Vaskebjørn. Nå må vi klappe her, da. Klappe! Og Vaskebjørnen nå. Og klappe! Å, det var fint! Å, fint å klappe! Nei, vi må ha mer mennesker til å klappe. Nei. Vi kunstnere, vi blir ikke alltid like godt forstått. Thank you.
Det er en skog. Og så er det eventyr inne i skogen. Hva tror dere barna skal gjøre i skogen? Plukke bær. Gå til bestemora si. Plukke blåbær. Han bruker fargerike farger. Mange farger. Grønn ser den på gresset. Og på trærne. Ja. Og himmelen bruker han blå. Litt hvit. Og hvit på solen. Kanskje litt beige også. Juletrær. Juletrær. Jeg har aldri sett et sånt laget tre med bare en liten dusk på toppen. Ikke jeg heller. Det er ikke alt kunstnere lager som er like enkelt å forstå alltid. Selv om det ligger masse tanker og hardt arbeid bak. Du vet noen ganger... Hei, du, hva er det du driver med egentlig? Ingenting. Bare fortsett å snakke, du. Snakk? Du, tror du at det er enkelt å snakke barne-tv når du driver sånn glad? Det er bra det. Ordentlig sinne nå. Jeg ønsket at han skulle stå stille. Og så fikset det magiske studio det for meg. Sånn! Nå kan du røre deg igjen. Du kan ikke gjøre sånn! Din skureklut, du skjønner at når vi driver... Nei, men har du sett? Du... Har du laget det bildet her? Jeg får ønsket meg litt magisk maling, og så ordnet studio det for meg. Vil du se noen flere som jeg har laget? Ja, er du gal selvfølgelig for å se alt du har. Du har sett så fint, og så pen bjørn du har malt deg, gitt. Ja, dette var en skikkelig fin bjørn, var det. Her også, ja. Var du Mart her da, Aske? Er det Espen Askeladd, eller? Nei, hva er det da? Det er jo Asker Askeladden, jo! Jeg er så heldig du har vært med motiv i deg. Ja, dette var jammen med en pen Askeladd, altså. Du ser liksom at lyset her gjør at den liksom... Den får liksom komme ordentlig til sin rett, liksom. Ordentlig fint, var det. Har du vært et til? Hva er det? Er det Asker Nøkken? Du, Aske, sammenligner du meg og Nøkken? Mhm. Altså, du synes jeg ligner på han? Jeg visste ikke at Nøkken var så pen, gitt. Det var veldig fint. Her er en ordentlig vaskebjørn i solnedgang. En vaskebjørn i solnedgang? Haha, akkurat, ja. Er det sånn du ser på deg selv, liksom? Mhm. Som på toppen av en skyskraper om noen år? Mhm, i Amerika. Ja, ikke sant? Haha. Ja, ja. Nei, du har jammen vært flink, Vaske. Men bortsett fra det siste bildet her, så har du hatt en veldig flott modell. Du har det, altså. Jeg mener, det er ikke alle som er så heldige at de får lov til å male en så flott kar som meg, altså. Det er ikke det. Jeg mener, jeg så på meg selv i dag morges i speilet. Så jeg meg selv og sa, fy søren, Aske, du er jammen pen. Skikkelig kjekk kar, tenkte jeg. Og mamma sier det også. Ja, ja, ja. Ja, mamma sier det. Aske, du er søt, sier jeg. Stumpen min. Og du vet, nå er jeg kanskje litt voksen og blir kalt stumpen og klumpen og sånn. Men hun er helt rett, vet du, mora mi. Jeg er spesiell. Jeg er temmelig spesiell, altså. Og det er Fabedulla.
Se! Se på meg! Hva er det du glor på? Hva? Kom nærmere! Ha? Enda nærmere! Der fikk du igjen, fordi du ga meg et sånt svinaktig ansikt. Og forresten, kunne du godt gitt meg litt større lepper? Ikke bare en sånn rett tynn strek. Sånn. Sånn, ja. Og nå gir du meg en deilig nuss. Nuss. Sånn. Hva er det du glor på? Linn og er 6 år. Det bildet jeg har tegnet heter Vi er hjemløse. Ja, veldig så mange fine bilder det var nede på det barnekunstmuseet der. Men du vet, barn de er flinke til å male de. Bare se her. Jeg heter Magnus, og jeg er gul! Og jeg er svart. Jeg heter Gunnar, og jeg er rød. Jeg heter Amine, og jeg er blå. Yndlingsfargen min, det er svart og blå. Det fineste jeg vet som er blått, det er havet. Og det fineste jeg vet som er svart, det er at den er så sterk. Yndlingsfargen min er gul og rød. Yndlingsfargen min, det er rød og blå. Yndlingsfargen min er blå, fordi at det kan være masse fine ting. Det kan være hav, himmel. Gul er fin, fordi jeg elsker bananer. Rødt kan være en brandbil. Rødt kan være en vanlig bil. Og rødt kan være en stol. Det kuleste kunstet er da Edvard Munch. Fordi han har malt skriker. Ikke. Jeg vil at svart skal blandes med rød. Jeg vil blande meg med gul. Jeg vil blande meg med rød. Jeg er gul, skum, banan og sola. Thank you.
Posten er kommet! Åse, posten er kommet! Ja, men du kan vel bare åpne postkassa, du vel? Nei, i dag er det din tur. Ei papegøye! Og et brev! Kjære dere i musikkverkstedet Klang. Ja, det er oss, det. Denne papegøyen synger hvis du synger til den. Å, ja! La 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 la. Tøft! Jeg skulle ønske at den kunne ha sunget Dyrene i Afrika, men den er jo alt for lang. Kjempelang. Kan dere lage en raskere versjon? Hilsen PG Jungel. Skal høre mye rart når øra har falt av. Men her hos Klang ordner vi alt med en gang. Yeah. Det er ei lita dyrevise som du nå får høre. Om dyrene i Afrika og alt de har å gjøre. Det her går alt for treigt. Papegøyen har ikke sjans. Vi setter opp tempo. Hei, topp i trærne vokser kokosnøtter og bananer. Og der bor mange fornemme og fine bavianer. Når ungene blir vogga i en palmehengekøye, og barnepika er en gammel skravlig papegøye. Oja, oja, ha, ha. Oja, oja. Løven og løvinna, og dronninga er sulten, støtt, og kongen er så dunne! Den store elefanten, han er skogens brannkonstabel, og blir det brann, så slukker han den ned sin lange snabel. Åja, løpa. Åja, ja, akkurat ja! Og blir det brann, så slukker han den ned sin lange snabel. I trærne sitter fuglene og synger hele dagen, og Frodesen slår tromme ved å dunke seg på magen. Strutsen danser sammen med den peneste sjimpansen, og snart er alle andre dyra også med i dansen. Oja, oja, ha, ha. Oja, oja, ha, ha. Og snart er alle andre dyra også med i dansen. Den store krokodillen var så dårlig her om dagen. Den hadde spist 100 apekatter og fått litt vondt i magen. Og nede i giraffenland, der var det sorg i valsen. For 8 små giraffer hadde fått så vondt i halsen. Oja, oja, ha, ha. Oja, oja, ha, ha. For 8 små giraffer hadde fått så vondt i halsen. Ja, ja, ja. Aldri så vondt at det ikke kunne vært godteri. Hver dag. For da kom doktor Dyrego med hatt og stokk og briller. Og så fikk alle hostesaft og sorte små pastiller. Den stakkars krokodillen måtte doktoren operere. Og ennå er det mange vers, men vi kan ikke flere. Oja, oja, ha, ha. Oja, oja. Nå har vi vært skikkelig lure og ønsket oss besøk av en ordentlig kunstner. Ja, vi har nemlig fått besøk i studio av den kjente kunstmalerinnen Mona Eckhold Sørmo. Du som er sånn ekte kunstmalerinn og sånn. Er alle mennesker flinke til å tegne? Mm, alle kan tegne. Mm-hmm. Noen har kanskje litt mer talent enn andre. Vi ser på det når du tegner vaske, for eksempel. Her nå. Så får dere til å ligne. Altså, jeg har nettopp prøvd å tegne en vaskebjørn i dag, og jeg okay, var ikke fullt så heldig. Jeg var ikke det. Hvordan får du til å ligne da? Hvis jeg skulle tegne deg nå, for eksempel, ja, så ville jeg finne noen punkter da. Da ser jeg at øynene sitter der, nesa og forholdene. Mm-hmm. Så finner jeg ansiktet ditt i det. Ja. Og så leker jeg meg, og så blir det deg. Så får du det til. Mm. Er det her noe du må
øve mye på? Mm. Det i hvert fall lurt å øve litt. Det blir morsommere da, når man får det til. Så du, øver du mye nå også? Du... Jeg har øvd veldig mye. Mm. Mona, det en ting jeg lurer på. Hvorfor er det så veldig mange nakne mennesker på malerier og statuer og sånn? Er ikke det spennende? Jo, det jo kjempefint. Da. Det kjempevakkert. Mm. Jeg har sett veldig mye av det. Mm. For eksempel i Vigelandsparken. Hvorfor er liksom alle skulpturer nakne? Jeg synes det ser litt ut som han har stått opp fra de døde eller noe sånt. Han ser så gammel ut. Han ser så gammel ut, ja. Vi kan se på kroppene deres at de gamle. Ja, men også synes jeg at det ser sånn ut fordi de går som bein i ryggen. Hvis dere ser veldig nøye på hvordan han står, så kan dere kanskje gjette om han er glad eller om han er trist. Jeg vet ikke. Ja? Nei, kanskje litt trist. Det Vigeland ønsket seg da, han bestilte en stor, diger, kjempestor stein som ble hugget ut, sprengt ut med dynamitt fra bakken. Men det var ikke Norge, det var nede i Italia. For der nede har de altså da marmor som er så stor og fin og hvit og ren. Her skjønner dere. Først må vi jo hilse på. Hvem er det? Finnetager! Gustav Vigeland, han var jo sånn at han så på oss mennesker og skjønte hvordan vi var, og så laget han oss. Ja. Dette her kunne vært hvem som helst, han er naken. Nå, vi husker dere jeg fortalte. Ja, det kunne ikke vært de. Jo da, de har vært små noen ganger, de også. Alle menneskene rundt her har vært små noen ganger. Det en gutt der. Hvordan kan vi se at han er sint? Han skriker. Ja. Han liksom står sånn. Han står sånn, ja. Hva det han gjør for noe? Han skriker. Og hva det han gjør for noe her sånn? Hva han tenkt å gjøre med det benet? Trampe. Trampe, ja. Den lille sinnatagen der, den syntes Vigeland var for liten til å stå ute i parken. Så da valgte han at den skulle være så stor. Den der store dingsen, at hvordan kan de mennene holde, er ikke den der tung for de mennene til å holde, eller så går det sånn ned og sånn. Men hvordan egentlig klarte han å lage den så svær? Ja, han brukte masse leire, og så måtte han ha noen... Hvor langt de brukte han da egentlig? Jo, og så måtte han ha stiger, og så måtte han ha stillaser, fordi det var så veldig høyt. Han brukte mange, mange år. At hvorfor kan liksom ikke alle det hodet knekke, og så faller skjeblet denne? Vigeland har laget at hodene er innunder, som du ser der, fordi at han vil vise at han bærer denne store skålen på nakken. I Frognerparken så er den der, men bare at det renner vann ut der. Katten min er død. Jeg savner ham. Derfor tegnet jeg dette bildet av katten min. Tror du det finnes katter i himmelen? Tusen takk! Det ble kjempefint, altså! Vær så god, bare hyggelig. Nei, hei. Hei, du, hva visker dere om? Hei, du, hva var det han visket for noe? Nei, han bare lurte på noe. Bare lurte på noe? Du, han har ikke lov til... Du skjønner, han har ikke lov til å lure på noe. Dette er mitt program, skjønner du. Det er jeg som bestemmer her, skjønner du. Jeg bare sa noe til henne. Ja, det gjorde vel det, du, tenker jeg. Mm. Han bare lurte på om jeg ville male deg. Om du ville male meg? Mm. Sier du det, Gitt? Et maleri til av meg? Ja, det er kanskje ikke så dumt, det.
Jeg mener, jeg er jo på en måte et kunstverk, jeg. Jeg er det, altså, på mange måter. Ja. Det er ikke alltid like lett å vite hva som er kunst og ikke er det. Men jeg tror i hvert fall det, at det viktigste av alt, det er at man har det moro når man lager ting, tegner eller maler eller hva man enn gjør. Og vi har det i hvert fall skikkelig bra. Ha det bra så lenge. Jeg tror gjennom at jeg må ha en rød bart, jeg. Det her blir kunstverket, jeg, da. Det er kunstverket, jeg. Det er det. Det er kunstverket, synes du ikke det? Jo. Ja. Synes du ikke du er et kunstverk, jeg, da? Ja, jeg er fint. Men du, tror du at jeg kan stilles ut nå, eller? Stilles ut på utstillingen, da? Asker-utstillingen? Mm.